ta oss tilbake til universitetet I Tromsø når du sitter på skolebenken der og kanskje som meg inkludert litt lei av å gjøre driftsanalyser og regne på kontantstrømmer. Da det mye artigere å starte et selskap, omsette for et par hundre millioner og se at det går I minus og så prøve å løse det, sånn som du valgte å gjøre. Ja, det var jo det som var problemet. Det var akkurat det her med å regne mye kontantstrømanalyser og ikke minst organisasjonsteorier og det ene og det andre. Det ikke så, jeg får ikke sånn kjempe mye ut av akkurat det å sette og lese det, men det hadde vært fantastisk. Det var en fantastisk verdi egentlig for meg at jeg hadde mulighet til å koble det med praksis opp mot det faglige. For jeg tror på den måten så har man ekstremt mye bedre forutsetninger til å forstå hvordan det egentlige arbeidslivet fungerer. I bedag for eksempel, det jo ikke sånn det foregår. Ikke de samme malene og så videre og så videre. Så det å finne liksom en knagg og hvordan man skal henge ting på og hvorfor det her viktig, for det klart at det er en erfaring som viktig man tar med seg, men det akkurat å få den vinklet inn mot de næringene eller den jobben som man planlegger å ha I fremtiden eller ønsker seg å ha I fremtiden, det det som veldig viktig og ja, som jeg har hatt veldig god nytte av mens jeg studerte. Så det jo egentlig den helheten med å, ja, rett og slett finne ut av hva man har lyst til å gjøre og hvordan retningen man har lyst til å gå og tro at man har bruk for det I den karrieren man har lyst til å bygge seg selv eller har lyst til å ja, nå de målene som man har nådd seg på et vis eller få den jobben som man har fått seg. Ta oss gjennom det selskapet. Det jo litt viktig for lytterne at jeg fleiper litt inn samtalen for at vi venner. Og når jeg sier at du omsetter for mange hundre millioner går I minus, så det et kvalitetstegn. For det jo ofte de beste selskapene I verden fokuserer jo på vekst, og så skal du ordne resultatet på etter hvert. Kan du gi et litt innblikk, kanskje korthistorien bak? Altså, det mange som tenker at vi skal sende laks til Sør-Korea og sette opp en fabrikk der og satse B2C, men det veldig få som faktisk gjør det. Og det både oppsiden og nedsiden med den reisen du begir deg ut på. Ja da, absolutt. Omsetningen jo egentlig bare tall, og det ikke omsetningen egentlig håper på, men det klart at man avhengig av å ha noe, bunn for å ha noe å holde på med, og det et viktig verktøy som man klarer å, ja, klarer å omstille fra å få noe til å være negativt til å bli positivt. Og det, noen plasser lykkes man ikke med en gang, det tar litt lengre tid, og det jo sånn det jo sånn det. Det ene selskapet som jeg jobber mye til daglig I dag, det jo Norwegian, som et eksportselskap som ja, velger å se på andre typer arter enn kun laks også. For det jo klart at norsk laks har jo blitt et ekstremt viktig produkt for Norge og et vanvittig viktig eksportprodukt fra Norge. Så det jo enkelt å få kunder. De det mange av, men man må også ha riktige kunder. Og så det spørsmålet hvordan man skal ta det her også videre, sånn at man kan få en annerledes posisjon ute I markedene enn det som andre, enten eksportbedrifter eller kombinerte eksportbedrifter og oppdrettere har I dag. Det må også skille seg ut som et. Min indre kjerne jo på en måte å lage en form av bedrift som har et bredere spekter av produkt, som ikke kun fokuserer på 100% på laks, men klarer å ha en portefølje av ulike produkter. Fordi selskapene som vi jobber mest med I dag, det jo produkter som kjøper, altså importerer sjømat. Det kanskje egne avdelinger som våre kunder har, en for laks og en for kongekrabbe og en for ja, sei og hyse og torsk og den slags, men det klart at de fleste selskapene som på utkikk etter sjømat vil også ha andre typer sjømat enn kun norsk laks, og det den ja, fordelen vi prøver å ta ut I det.